Good evening. God kväll. I hope you had a good day. Jag hoppas att ni har haft en god dag. Oh, someone is raising his hand. Yes. Det är till och med en som reiser hand och säger yes. Are you ready for another sola? Är du klar för ett annat solas? I hope you brought your Bibles. Jag hoppas att ni har tagit Bibeln med. And I hope you are ready to study once again history and the Bible. Och jag hoppas att det igen är klart att studera historien och Bibeln. In our little series we are discovering the hidden foundations for the Protestant Reformation pillars. I vår lilla serie här så prövar vi att uppdaga grundlaget för de historiska reformatoriska pilarer. The five pillars of the Reformation are sola fide. De fem pilarna för reformationen är sola fide. Sola gratia. Sola gratia. Sola scriptura. Sola scriptura. Solus Christus. Solus Christus. And soli Deo gloria. Och solo Deo gloria. And we are figuring out in this week that for every pillar there is an underlying issue that supports that pillar. Och den uken så finner vi ut att för var enaste pilar så är det ett underliggande element som håller uppe detta pilare. These five underlying issues were very important in the history of the Reformation. Disse fem grundläggande temana var väldigt grundläggande för den protestantiska reformationen. And they are very relevant and practical and important for us today. Och de är väldigt relevanta och praktiska och viktiga för oss idag. In our first night we spoke about. Första kväll så talade vi om. Sola. Sola immutabilitas. Already two or three people could remember. Nu är det två tre människor som huskar det. Sola immutabilitas. Sola immutabilitas. God is unchangeable. Gud är uforandlig. And therefore we can have faith in him. Och därför kan vi ha tro på ham. Sola fide rests on this foundation that God does not change. Sola fide vilar på det grundlaget att Gud kan inte förändra sig. And yesterday our topic was. Och igår så var temat vårt. Sola. Sola. Penitentia. Sola penitentia. Only by repentance. Bara vid omvändelse. And we learned about the false definitions of repentance. Och vi lärde om de falska definitionerna på omvändelse. That plagued Martin Luther and others. Som spelade Martin Luther och andra ett puss. And then the true biblical view of repentance. Och så lärde vi om den sanna bibliska förståelsen av omvändelse. Which precedes forgiveness of sin. Som kommer för synstillgivelse. But it's not an obstacle. Men som inte är en barriär. But it's also a gift from God. Men som också är en gåva från Gud. It's not something that we can do. Det är inte något vi kan göra. But it's our realization that we can do nothing. Men det är att vi anerkänner att vi intet kan göra. It's the realization that we are on the wrong track. Det är det att vi ser att vi är på gal väg. Like Saul realized he's on the wrong way. Slik som Saul eller Saulus så att han var på fel väg. And we found out. Och så fann vi ut that we can come to Jesus as we are. Att vi kan komma till Jesus akkurat som vi är. Hopeless, helpless. Hjälplösa, hopplösa. And Jesus will bless us. Och Jesus vill välsigna oss. And so sola gratia rests on this idea of true repentance. Så sola gratia vilar på denna idén om sann omvändelse. And we saw that true repentance will be lifelong. Och vi så att sann omvändelse är en livslång erfaring. Paul says I am crucified with Christ. Paulus säger jag är korsfästet med Kristus. And Martin Luther formulated in his first thesis that our life should be a life of lifelong repentance. Och i sin första tes så skrev Martin Luther att vårt liv vill vara ett liv av kontinuerlig omvändelse. So tonight, så ikväll, we'll focus on another fundamental issue. Så ska vi fokusera på en annan grundläggande ämne. Once again, we will start very simple.
Vi skal starte veldig enkelt igjen. We'll learn something from the history of the Reformation. Vi skal lære noe fra reformasjonshistorien. And I think we'll end with something very profound for us to consider. Og så tror jeg vi vil ende opp med noe som veldig dyptgående for oss å tenke på. Our topic tonight. Tema I kveld. Is sola veritas. Sola veritas. And before we start. Og før vi starter. As we are already accustomed to. Slik som vi allerede vent oss til. If you're willing and able, let's kneel down Hvis for a word of prayer. Er villige og I stand til det, så la oss knele ned og be sammen. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. We thank you for this day that we have experienced. Vi takker deg for den her dagen som vi har erfart. There was so much spiritual input. Det var så mange åndelige input. Christian fellowship. Kristent fellesskap. And all those things that really touch our hearts. Og alle disse tingene som virkelig berører hjertene våre. And we realize that you are among us. Og vi forstår at du iblant oss. Seeking to bless us. Og at du søker å velsigne oss. And so we do not need to ask you whether you would like to bless us tonight again. Og så trenger vi jo egentlig ikke å spørre om du vil velsigne oss I kveld. Rather we thank you that you do everything in your might to make truth plain as possible. Men vi takker deg for at du vil gjøre alt I din kraft til å gjøre sannheten så enkel og klar som mulig. Please touch our hearts. Vær så snill og berør hjertene våre. Help us to think clearly. Hjelp oss til å kunne tenke klart. And to grasp the message that you have for us this evening. Og gripe det budskap som du har for oss denne kvelden. Be our teacher. Vær vår lærer. And let your Holy Spirit guide us indeed into all truth. Og må din hellige ånd lede oss I sannhet inn I all sannhet. In Jesus' name we pray. Det ber vi om I Jesu navn. Amen. Amen. There was a king. Det var en konge. He was a very famous king. Det var en veldig berømt konge. He was in his second year. Han var I sitt andre regjeringsår. He was emperor over a king over a great empire. Og han var hersker over et stort rike. He was one of the greatest generals in history. Han var en av de største generaler I historien. One of the most able architects in world history. En av de beste arkitekter I historien. He had beaten the Assyrians and the Egyptians to non-existence, as he said himself. Han hadde slått assyrerne og egypterne slik at de ikke lenger eksisterte utifra det han selv sa. You've all heard of him. He lived 2,600 years ago. Dere har nok alle hørt om han. Han levde 2,600 år siden. The Bible mentions him several times. Og Bibelen nevner han mange ganger. And especially famous is he for a special dream he had. Og han spesielt berømt for en spesiell drøm han hadde. His name? Hans navn? Nabucodonosor. You said it. Better known as Nebuchadnezzar. Men et navn som han mer kjent for Nebuchadnezzar. But Nabucodonosor is his real name. Men det var hans virkelige navn. It's Akkadian, it means. Og det betyr? Nabu protects the offspring. God Nabu protects my offspring. Nabu, eller Gud, beskytt mitt avkom. He was raised in the Babylonian religion. Han var oppdratt I den babylonske religionen. He was taught by the priests. Han ble undervist av prestene. About Ishtar, the goddess. Om Ishtar, guddommen. And Marduk, the king of the gods. Og Marduk, som var gudenes konge. And Nabu, the son of God, which was also part of his name. Og Nabu, som var gudesønnen, som også var en del av hans navn. So when he had this disturbing dream, Så når han hadde denne forstyrrende drømmen, så gjorde han noe som var veldig fornuftig. He asked the experts of religion in his life to come to help him.
I hvert fall veldig nærliggende for ham, og han spurte de som var vise I hans religion om de kunne komme og hjelpe ham. I don't need to tell you all the details, you know the story by heart. Og jeg har ikke tenkt å fortelle dere alle detaljene, for dere kjenner jo den her historien helt utvendig. How he asked them, please tell me the dream. Og så sa han til dem, vær så snill og fortell meg drømmen. We can pick up the story in Daniel chapter 2. Vi kan lese historien I Daniel kapittel 2. Daniel chapter 2, reading from verse 5. Daniel kapittel 2, og vi begynner I vers 5. The Bible reads. Der sier Bibelen. The king answered and said to the Chaldeans, my decision is firm. If you do not make known the dream to me and its interpretation, you shall be cut in pieces and your houses shall be made an ash heap. Så Daniel 2 og vers 5. Kongen svarte med å si til kaldeerne, min beslutning står fast. Hvis ikke dere forteller meg drømmen og tydningen av den, skal dere hogges I småbiter, og husen dere skal legges I ruiner. One thing is sure from this verse, this man was not a Christian. In my room. Sorry, I have just not got my glasses. He's going to pick my glasses. This man was not a Christian. He didn't believe. Jeg bare repeterte det Andreas sa. Jeg trodde han hadde oversatt. Okay, I'm sorry. So you translated what I said. I just said what he said because I actually didn't. Yeah, okay, yeah. So I said he was not a Christian. Så han var ikke en kristen. Okay, we're back on track. Sorry. No problem. And we see that love for enemies was not part of his worldview. Og vi kan se at what? Love for your enemies was not. Kjærlighet for dine fiender var ikke en del av hans verdensbilde. In fact, he had never read a single verse in the Hebrew Bible. Faktisk hadde han aldri lest et eneste vers I den hebraiske bibelen. Never heard of Isaiah, Jeremiah, David, Abraham. Totally oblivious to this fact. Han hadde aldri hørt om Isaiah, Abraham, Jeremia, Daniel og alle disse menneskene. But he had this dream. Men han hadde denne drømmen. Verse 6. Og så leser vi vers 6. However, if you tell the dream and its interpretation, you shall receive from me gifts, rewards and great honor. Therefore, tell me the dream and its interpretation. Men hvis dere forklarer drømmen og tydningen av den, skal dere få gaver, beæringer og stor heder fra meg. Forklar meg derfor drømmen og tydningen av den. Verse 7. Vers 7. They answered again and said, let the king tell his servants a dream, and we will give its interpretation. Da svarte de for annen gang og sa, kongen må bare fortelle sine tjenere drømmen, og så skal vi forklare tydningen av den. Verse 8. Vers 8. The king answered and said, I know for certain that you would gain time because you see that my decision is firm. Kongen svarte med å si, jeg vet med sikkerhet at dere vil vinne tid, fordi dere innser at min beslutning, I'm sorry. Somebody come here to help me to read the Norwegian until Daniel find my glasses. Kom opp her. It's because I don't have my glasses. Okay, okay, okay. Jeg trenger bare en bibelleser. Takk, Martina. Jeg skal se om jeg har dem. Okay. Shall we find verse... Where were we left off? Verse 8. Okay, let's read verse 9. If you do not make known the dream for me, there's only one decree for you. Vers 9. Hvis dere ikke forteller meg drømmen... Nei, vers 8. Verse 9. Ja. Hvis dere ikke forteller meg drømmen, det bare en dom for dere alle. And now listen to this sentence. Og så hør på denne setningen. For you have agreed to speak lying and corrupt words before me till the time has changed. Verse 9, second sentence. For dere har blitt enige om å fortelle meg løgnaktige og falske ord inntil tiden har forandret seg. Fortell meg drømmen, så kan jeg vite om dere kan forklare meg tydningen av den. This man was not a Bible believer. Denne mannen var ikke en bibeltroende. He did not know anything about scripture. Han visste ingenting om skriften. And you may think this man was just a stupid, brutal tyrant. Og kanskje tenker du at denne mannen var bare en dum og brutal tyrann. But in fact, this man is a role model right here. Men faktisk denne mannen en rollemodell her og nå I denne teksten. Evangelists do use Daniel 2 for a very specific reason.
Evangelister bruker Daniel 2 for veldig klare grunner. Because Nebuchadnezzar has something that I wish everyone on this planet would have. For det var noe Nebuchadnezzar hadde som jeg skulle ønske at alle på denne planeten hadde. Although he does know nothing from the Bible. Selv om han ikke kjenner noe til Bibelen. He has something foundational in his thinking. Så har han noe grunnleggende I sin tankegang. He has a love for facts and truth. Han har en kjærlighet til fakta og sannhet. He is not satisfied by human conjecture. Han ikke fornøyd med menneskelige meninger. You know the Babylonians had their way to interpret the future. Du vet, babylonerne, de hadde sin måte å forklare framtiden på. They would look into the stars. De kikket på stjernene. They would bring an animal liver and split it and look into the blood patterns. Eller de tok leveren av et dyr og splittet den og så hvordan blodet rant. They would say, "Oh, God Marduk counsels you to fight against the Elamites." Og så ville de si, "Guden Marduk, han har rådslått at du skal kjempe mot edomittene." Oh, goddess Ishtar counsels you to marry the princess of the Hittites. Eller guden Ishtar, han har gitt deg råd om å gifte deg med prinsessen fra et annet sted. But this time, these guys were confronted with a problem too big for them. Men denne gangen så var det at disse mennene ble konfrontert med et problem som var for stort for dem. If I take a pistol to your head and put it onto your head. Hvis jeg tar en pistol og setter den mot hodet deres. And tell you, yesterday night I dreamed of an elephant going into a field of strawberries. Og så sier jeg at I går kveld så drømte jeg om en elefant som gikk inn I en jordbæråker. You must give me an interpretation, otherwise I kill you. Dere må gi meg tydningen, hvis ikke så dreper jeg dere. Could you think of an interpretation? Tror du at du kunne komme opp med en eller annen slags tydning? Yes or no? Ja eller nei? Of course. Selvfølgelig kunne du finne på noe. You would make up something, right? Du ville finne på et eller annet. But if I take the same pistol, hold to your head and say, but if I take the same pistol, hold it to your head. Men hvis jeg tok den samme pistolen og holdt den opp mot hodet deres. And ask you, what did I dream last night? Og spurte, hva drømte jeg forrige kveld? Then it's difficult, right? Da begynner det å bli vanskelig. So in other words. Så med andre ord. By asking them the question, give me the dream. Ved å stille dem spørsmålet, fortell drømmen til meg. He was looking for absolute truth. Så han etter absolutt sannhet. But they were only able to make reasonable guesses based on some premises. Men de kunne egentlig bare gjette på grunnlag av deres egne premisser. By the way, evangelists use this story because if you preach it right, every human on planet Earth can identify with Nebuchadnezzar. En av grunnene til at evangelister bruker denne historien fordi at alle mennesker kan egentlig identifisere seg med Nebuchadnezzar. He was dissatisfied with a superficial level of science and truth finding in his life. Han var ikke fornøyd med en overfladisk forståelse av vitenskap og sannhet I sitt liv. The same happened to Martin Luther. Og det var det samme som skjedde med Martin Luther. He was actually a great scholar, you know? Han var en høyt skolert mann. He studied at universities in Erfurt and then Wittenberg. Han studerte på universiteten I Erfurt og Wittenberg. And became a bachelor. Og han fikk en bachelor degree. And became a master. Og så fikk han en master. He was going to study law. Og han hadde bestemt seg for at han skulle studere Later lov. Later became a bachelor and master in theology and even a doctor of theology. Og senere så fikk han både en master and bachelor og en doktorgrad I teologi. And as we found out that he was someone that really looked for certainty and facts. Og vi finner ut at han var en mann som virkelig så etter sikkerhet og fakta. And universities are places where people are looking for truth, right? Og universiteter steder hvor mennesker ser etter sannhet. So, does anyone know what was the method of reaching truth in the time of Martin Luther? Så hva var metoden til å få tak I sannhet på Martin Luthers tid? What was his scientific method being used in his time? Hva var den vitenskapelige måten som ble brukt på hans tid? That was considered good at arriving at truth.
Hvordan fant de det godt å nå hen til en forståelse av sannheten? It's called scholasticism. Det ble kalt skolastisisme. Has anyone of you heard of the term scholasticism? Det noen som vet hva skolastisisme for noe? Oh, not too many. Ikke så mange. Okay, let me explain. La meg forklare det. Scholasticism was not just a club. Skolastisisme ikke bare en terminologi. It's not like that people said, oh, let's be scholastics. Det ikke bare sånn at folk sier, ja, la oss være skolastikere. Scholastic comes from Latin scholasticus, which means like academics. Skolastisisme kommer fra latin og betyr egentlig å være akademisk. It was basically the term for every academic in that area, in that era. Og de brukte den her terminologien for alle som var akademiske på den tiden. Now we call this time the dark ages. Og vi kaller den her tiden den mørke middelalder. And we wonder how stupid the people might have been. Og vi tenker kanskje var menneskene dumme på den tiden. But in fact, these people were not stupid. Men disse menneskene var ikke dumme. They were very intelligent. De var veldig intelligente. But there was a problem with their method of reaching truth. Men det var et problem med deres metode til å få tak i sannheten. Now, I will tell you what is scholasticism. Og jeg skal fortelle dere nå hva skolastistikk for noe. Many people who have studied this. Mange mennesker som har studert dette. They learn the term scholasticism. De lærer det her ordet skolastisisme. They never understand it. Og så forstår de det aldri. And so I have preached this. Og så derfor har jeg talt denne talen. And very intelligent speakers like presenters came afterwards to me and said, I've never understood what scholasticism is. Og så har det vært veldig intelligente talere som har kommet opp til meg og sagt, jeg har aldri forstått hva det her er skolastikk eller skolastosk. So tonight you're going out and you know what is scholasticism. Scholasticism. Skolastisisme. Yes. Det var noen som kom opp og sa, jeg har aldri forstått hva det her for noe. The academics of Luther's day, they feared their senses. Akademikerne på Luthers tid, de fryktet sine sanser. Nowadays, mostly science is based on what I can see, what I can hear, what I can taste, what I can feel. I dag så vitenskap mest basert på hva jeg kan se, hva jeg kan høre, hva jeg kan lukte, hva jeg kan føle. I observe and thereby I make a conclusion. Jeg observerer og så kommer jeg til en konklusjon. But in that time people were fearful of being deceived. Men på den tiden så var folk redd for å bli forført. I cannot trust my eyes. Jeg kan ikke stole på mine øyne. Cannot trust my ears. Jeg kan ikke stole på mine ører. Cannot trust my senses. Jeg kan ikke stole på mine følelser. The only thing I can trust is my inner soul, my brain. Det eneste jeg kan stole på min indre sjel I min hjerne. So the entire method was based simply on logic and right thinking. Så hele metoden var basert på logikk og rett tankegang. So they would train the university students for many years in the art of logical thinking. Så I årevis så ville de trene studentene I logisk tankegang. And they were able to discuss every topic on a very logical basis. Og de var I stand til å diskutere hvert eneste emne på en veldig logisk basis. Everything depended on a Greek philosopher called Aristotle. Og alt var egentlig avhengig av en filosof som het Aristotel. You've heard of Aristotle? Har du hørt om Aristotel? You need to know about Aristotle, otherwise you will never understand the Reformation. Dere trenger å forstå hvem Aristotel var, hvis ikke vil dere aldri forstå reformasjonen. When Luther studied theology, når Luther studerte teologi, one professor at the University of Erfurt, så var det en professor på Erfurt universitetet, stated, quote, som sa, og dette her et sitat, no one becomes a theologian without Aristotle. Ingen kan bli en teolog uten Aristotel. You may think, wait a minute, Aristotle never wrote a book on the Bible. Og så kanskje tenker du, men Aristotel skrev jo ikke en eneste bok I Bibelen. But that was not the issue. Men det var ikke det som det handlet om in den gangen. In their minds, Aristotle provided the very method of how to think. I deres tankegang så var det at Aristotel ga nøkkelen til hvordan man kunne tenke. So they would take their Aristotle glasses and read then the Bible. Så de tok Aristotel brillene på seg og så leste de Bibelen. Now, let me give you an example of how Aristotle thinks. La meg gi dere et eksempel på hvordan Aristotel tenkte. Because everything is based on logical thinking. Fordi alt basert på logisk tankegang. You always need a premise. Så må du alltid ha et grunnlag eller noen som premisser. Let me give you an example.
Jeg skal gi et eksempel her. Here's my premise. Her mine premisser. Every human must die. Alle mennesker må dø. Based on this premise. Og basert på dette premisset. I will now discuss a thesis. Så skal jeg diskutere et emne. Every Norwegian is a human. Hver nordmann et menneske. And so in a scholastic world. Så i skolastisismens ord. Now the argument starts. Så begynner argumentasjonen. What are the arguments pro and contra? Hva argumentene for og imot? Are Norwegians humans? Nordmenn mennesker? Yes. Ja. Or no? Eller nei? And if the evidence is yes? Og hvis bevisenes tyngde ja? Now we conclude. Så kan vi da komme til konklusjonen. Every Norwegian must die. At hver eneste nordmann må dø. You see the logic? Kan dere se den her logiske tankegangen? Very attractive to the mind. Og det veldig attraktivt for sinnet. But there's a problem. Men det problemet. What if the premise is wrong? Hva om så premisset feil? What if my premise is every human has two arms? Hva om mitt premiss hver eneste menneske har to armer? Seems to be very self-evident. Det høres ut som veldig logisk, synes dere ikke? And now I can make a scholastical argument since every Norwegian is a human. Og hvis jeg da skal bygge på den her logikken, så siden hver nordmann et menneske, prove that every Norwegian has two arms. Så kan jeg bevise at hver nordmann har to armer. The problem is. Problemet although there's no contradiction in the argument. At selv om det ikke noen motsetning i argumentet. It's wrong. Så det feil. That is the very nature of scholasticism. Og det her naturen til den her skolastisismen. This is the way the Catholic Church actually functions. Det her den måten den katolske kirke fungerer på. Now you might ask the question, how in the world did Greek reasoning come into the church? Og så kan du stille deg spørsmålet, hvordan kom den her greske tankegangen inn i kirken? Now this is true. I told you yesterday how when I prepared my sermon or went over, I listened to Daniel said something about that, right? Og dere husker jeg fortalte i går at når jeg forberedte talen min, så kom jeg på at Daniel hadde sagt noe om det jeg skulle si. There's no joke. When I today went over my sermon, at that very moment, Kenneth preached something on this. Og i dag når jeg gikk over notatene mine om hva jeg skulle si i kveld, så fant jeg ut at Kenneth hadde sagt noen av de tingene jeg ville si. You know, when the early Christians were persecuted, they were also persecuted intellectually. Når de tidlige kristne ble forfulgt, så ble de også forfulgt på det intellektuelle plan. And so some of the early Christians thought like we should present our faith in an intellectual way. Så noen av de tidlige kristne, de trodde at vi må presentere vår tro på et intellektuelt grunnlag. And the measurement of intellectual hate was Aristotle and the Greek philosophers. Og hvis de da skulle finne ut av hvordan de skulle gjøre det, så måtte det selvfølgelig være basert på Aristotel. So Justin Martyr and Origen started to bring in Greek philosophy into the church. Så Justin Martyr begynte å bringe den her greske filosofien inn i kirken. And so two worldviews actually merged together. Og så var det to verdensbilder smeltet seg sammen. For example, there is the doctrine or the premise of Aristotle. For eksempel så har du Aristoteles premiss. That someone who does righteous acts is righteous. At en som gjør rettferdige handlinger rettferdig. That's a premise of Aristotle. Det Aristoteles tankegang eller premiss. Sounds quite reasonable, right? Og det høres jo riktig ut. So all the premises in scholasticism were taken from the philosophers. Så alle premissene i skolastisismen ble tatt fra filosofene. So you take your Aristotle glasses. Så du tar Aristotel-brillene på. Everyone who does righteous acts is righteous. Og tror at hver eneste en som gjør rettferdige handlinger rettferdig. And now we'll read your Bible. Og så leser du Bibelen. And then you get Catholic doctrine. Og så får du katolske doktriner. The very doctrine that Luther later fought against. Senere den doktrinen som Luther måtte bekjempe. By the way, there was another problem because when all this philosophy entered in, more and more errors crept into the church. Det var et annet problem, og det var at jo mer denne filosofien kom inn i kirken, jo mer villfarelser kom inn.
And so the different theologians would say different things. Og så sa de forskjellige teologene forskjellige ting. And so over many centuries, all the different commentators would disagree with each other. Så det, I det du gikk gjennom århundrene, så var det de som kommenterte Bibelen, de var ikke enige. And now the church had a problem. Og nå hadde kirken et problem. Because it believed that it is infallible. For den trodde at den var ufeilbarlig. So once again, Greek thinking helped. Så igjen, gresk tankegang. There's a way you can get around that. Det en vei du kan komme rundt det her. So if one church father said this, whatever, this picture is red. Så hvis en kirkefader sa det her bildet rødt. And the other church father says this picture is green. Og en annen kirkefar sa det her bildet grønt. You can say clearly there seems to be a contradiction. Så kan du se at det ser ut som det en motsetning her. But clearly one is seeing it from a literal point of view. Men det en som ser det på en bokstavlig måte. But the other one has a different level of interpretation. Men den andre den har et annet slags nivå av tolkning. He must be understood symbolic. Han må forstås symbolsk. Green is the color of hope. Grønn håpets farge. I'm just giving you an example, right? Det bare for å gi dere et eksempel. And so every statement that was contradictory, they could harmonize. Og hver eneste gang det var noe som motsa hverandre, så klarte de på en eller annen måte å få det til å passe sammen. The master of this was called Thomas of Aquinas. Og den som var en mester I dette var Thomas av Aquinas. And so they were able to get everything together. It was a very, very subtle way of doing theology. Så det var liksom som om de klarte likevel å smelte alt sammen og lage en veldig farlig teologi. Because Greek philosophy is built of what human taught me. For gresk filosofi bygd på hva mennesketanken kan produsere. It was very important for theologians now to always get all the other commentators online and build on what they said before. Og derfor var det veldig viktig nå for de som studerte teologi å finne hva alle de andre kommentatorene sa, slik at de kunne bygge på det de hadde sagt. And there's something else. Og her en annen ting. Because, you know, They had scholasticism is based on the idea of two opinions being rivals. Scholasticisme basert på to ideer som bekjemper hverandre. So one is saying yes, I am with a statement. The other one says no, I'm against that statement. Så den ene siden sier ja, jeg tror på det du har sagt. Den andre siden sier ja, nei, jeg tror ikke på det du har sagt. And so the natural practice was to have discussion, disputation. Så dette endte da opp I diskusjoner. Oh, people loved discussions. Og folk elsker å diskutere. On every university. I hvert eneste universitet. At every opportunity. Og ved hver eneste anledning. For every feast. På hver eneste fest. They had their disputation. Så hadde de disse diskusjonene. It's like today people watching talk shows. Det som I dag når folk ser på disse her talk shows. All the professors and theologians would come together. Alle professorene og teologene kommer sammen. To discuss something. For å diskutere. Back and forth. Som noe frem og tilbake, frem og tilbake. In order to have something to discuss. Bare for å ha noe å diskutere. Someone needed to present some thesis. Og for å ha noe til å diskutere, så var det noen som måtte komme med en tese. Short sentences. Korte setninger. And so these sentences would be presented, and everyone would say, yes, no, because Aristotle says, bam, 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 bam. Og så var det at disse korte setningene ble presentert, og så begynte folk å si, nei, jeg tror på det, jeg tror ikke på det, jo, jeg tror ikke, basert på det Aristotle sa. Now, in fact, Luther spent much time studying Aristotle. Faktisk brukte Martin Luther mye tid på å studere Aristotel. In his first stay at Wittenberg, he even taught the what is called the Nicomachean Ethics. Første gang når han var I Wittenberg, så brukte han lang tid på å studere noen spesielle etikkspørsmål. Which is basically if you do right things, you are righteous. Som I bunn og grunn sa at hvis du gjør det som riktig, så du rettferdig. But more and more he grew dissatisfied. Men han blev mer og mer misfornøyd. He had found in the university
a Bible. I universitetet så hade han funnit en bibel. And he found that the Bible has more to say than human contractors presented to him at university. Och så var det att han fant att bibeln hade mer att si till han än alla dessa diskussioner I universitetet. And for many years he really fought himself into the Bible. Och I många år så var det som han kämpat sig själv in I bibeln. Until he came to the startling conclusion Aristoteles is wrong. Intill han kom till den bemärkelsesvärda konklusionen att Aristoteles hade tagit fel. You may sit here today and say of course Aristoteles is wrong. Och så kanske sitter du här och säger idag ja självklart var Aristoteles hade han fel. This was the real revolution. Men det här var faktiskt den verkliga revolutionen på den tiden. I told you about the yes, when he started this new theology against Aristotle. När Martin Luther startade den nya teologin som var emot Aristoteles. His colleagues were furious. Så var kollegan hans rasande. One of them was called Andreas Bodenstein from Karlstadt, which his name was later. He was called Karlstadt. En var kallt, jag husker inte det första namnet, men han blev senare kallt Karlstadt. And he said, brother, you are wrong. Och han sa, bror, du tar fel. If you do not stop teaching against Aristotle, this is in 1516. Det här I 1560 att det här skedde. 16. Long before Tetzel and Eck and all of those. Länge för Tetzel och alla de där. Karlstadt said, I will accuse you before the Pope. Och så var det att Karlstadt sa att hvis du säger att Aristoteles har fel så kommer jag till och ställa dig för paven. Because of your views on Aristotle. På grund av hans syn på Aristoteles. And so Luther said. Och så var det att Luther sa. Wait a minute. Vänt lite. Do you know Augustine? Känner du Augustin? No. Nej. What? Va? You don't know Augustine. Känner du inte till Augustin? The great father of the church. Det är ju en stor kyrkefar. No. Nej. How can you be a doctor of theology if you don't know Augustine? Hvordan kan du vara en teologisk doktor och inte förstå vem Augustin är? Karlstadt said, I believe in Thomas von Aquinas, that's enough. Och så är det då att Karlstadt sa att jag tror att Thomas Aquinas är nok. And so Luther said, but Augustine presents that faith, that salvation is by grace, not by works. Och så var det att Luther sa till Karlstadt att men Augustin han presenterar att rättfärdiggörelse är vid tro och inte vid gärningar. So Karlstadt now did something smart. Och så var det då att Karlstadt uppdagat nog gjorde något smart. He did not believe Luther. Han trodde inte på Luther. But he had love for truth. Men han hade en kärlek till sanningen. He wanted to know it. Han önskade att veta vad som var sant. He thought Augustine is just a grammarian, like someone writing on grammar. Han trodde att Augustin bara var en skribent när det gällde grammatik. He took a volume of Augustine. Och så var det att han tog ut ett av Augustins verker. And he fell backwards. Och han föll tillbaka. The original church doctrine was salvation by grace. För det han fant ut att den tidiga originala läran I kyrkan var rättfärdiggörelse vid tro. In April 1517, April. I april 1517 Karlstadt posted 151 theses on the door of the church of Wittenberg. Så var det att Karlstadt han satt upp 151 teser på dörren I Wittenberg. Did you know that? Visste du det? If you read a thesis you would think that his theses are the ones of Luther's. Hvis du läser hans teser så ville du kanske komma till att tro att det var Luthers teser. Much more reformed than the 95 theses. De var mycket mer reformerade än de 95 teserna. And then I told you about the 97 theses that Luther wrote in September 1517. Och så var det att jag fortalte dig om de 97 teserna som Luther skrev I september 1517. They are great. De fantastiska. I just give you two. They are very short. Jag ska bara ge dig två av dem och de är väldigt korta. And just imagine yourself being a theologian being trained in Aristotle. Och föreställ dig att det är en teolog som är tränad under Aristoteles. Listen to this. Och så hör på det här. Thesis number 41. Tese 41. Virtually the entire ethics of Aristotle is the worst enemy of grace. Hela Aristoteles etiska syn är den värsta fiende av nåden. And then 50. Och så tese 50. Briefly, the whole Aristotle is to theology as darkness is to light. Kort sagt är
Aristoteles teologi det samme som mørket ovenfor lys. And it goes on. That's like. Og slik fortsetter som et maskingevær. He's just destroying the entire scholasticism of the entire age. Han ødelegger skolastisismen for århundrer. And I like how he ends then. Og så det at jeg liker veldig godt hvordan de her tesene endte. At the end he says, I enden så sier han, and these statements we wanted to say and believe we have said nothing that is not in agreement with the Catholic Church and the teachers of the church. I disse tesene ønsker vi å si at vi tror at vi ikke har sagt noe som ikke i overensstemmelse med den katolske kirkes lære. Of course, then comes the 95 theses. Og så kom da de 95 tesene. But in spring 1518, he wrote another series of theses called the 40 theses for Heidelberg. Men i våren 1518 så skrev han noen nye teser, de 40 teser. And I just give you two examples. Og jeg vil gi dere to eksempler på dem. One is, en he is not righteous who does much, but he who without work believes much in Christ. Han ikke rettferdig som gjør mye, men han som uten gjerninger tror mye på Kristus. For the righteousness of God is not acquired by means of acts frequently repeated, as Aristotle taught, but is imparted by faith, for he who through faith is righteous shall live. For Guds rettferdighet blir ikke oppnådd ved å gjøre gjerninger ofte, slik som Aristotel har sagt, men den blir gitt ved tro. For han som gjennom tro rettferdig skal leve. And then another one. Og så kommer det neste. That it is also demonstrated that Aristotle's philosophy is contrary to theology, since in all things it seeks those things which are its own and receives rather than gives something good. På denne måten blir det altså demonstrert at Aristoteles filosofi imot teologien, siden den i alle ting søker de ting som ens egne, og får heller enn å gi noe godt. Okay, why I am bothering you with all this philosophy? Hvorfor bryr jeg dere med all denne filosofien? Because the Reformation history is not. Fordi reformasjonshistorien ikke. A monk who is angry with the church and posting some theses. No. Det ikke en munk som sint på kirken og slår opp noen teser på døren. Get this picture out of your mind. Få det bildet ut av deres sinn. The Reformation is about someone. Reformasjonen handler om en who had so much love for the truth, som hadde så mye kjærlighet for sannheten, that he was willing to get rid even of the entire foundations of science of his day, at han var villig til selv å ta hele grunnlaget bort fra vitenskapen på sin tid, because it was only based on human conjecture and on human ideas. Fordi den var bare basert på menneskelig forestilling og teorier. Maybe by now you've realized our topic is truth. Kanskje har dere skjønt i mellomtiden at temaet i kveld sannhet. And most likely you have figured out that sola veritas is the foundation of sola scriptura. Og det kan hende dere har funnet ut at sola veritas grunnlaget for sola scriptura. Let's find out something about truth from the Bible. La oss finne ut noe om sannheten fra Bibelen. Romans 8 verse 44. Romerne 8:44. Romans 8 verse 44. Romerne 8:44. The Bible says. Der sier Bibelen. Oh, not Romans 8, sorry, John 8:44. Sorry. Johannes 8:44. John 8:44. Johannes 8:44. The Bible says. Så sier Bibelen der. You are of your father the devil. Dere av deres far djevelen. And the desires of your father you want to do. Og dere vil følge deres fars lyster. He was a murderer from the beginning and does not stand in the truth. Han var en morder fra begynnelsen og står ikke i sannheten. Because there is no truth in him. For det ingen sannhet i ham. When he speaks a lie. Når han taler løgn. He speaks from his own resources. Taler han ut fra sitt eget. For he is a liar. For han en løgner. And the father of it. Og løgnens far. My friends. Mine venner. Did you catch that? Fikk dere tak i det? The matter of truth and lies. Det handler her om sannhet eller løgner. Has its origin in the great
controversy. Och detta är grundlaget för den stora strid. Satan is called the father of lies. Satan blir här kallt lögnens far. Question to you. Ett spörsmål till dere. How many angels in heaven were convinced by his scholasticism? Hur många änglar i himlen blev överbevist av Satans skolasticisme? Because Satan was not a dumb angel. För Satan var inte en dum ängel. Am I right? Är det sant? He was very intelligent. Han var mycket intelligent. And his reasoning was clear cut, subtle and almost irresistible. Och den måten som han resonerade på var nästan oemotståelig. But it was based on a false premise. Men den var baserad på ett falskt premiss eller grundlag. How many sinless, unformed beings were led away by the scholasticism? Och hur många syndfria väsner blev ledet vill av denna skolasticismen? How many? Hur många? One third. En tredjedel. Every third angel, and I think there are billions of angels. Var eneste tredje ängel, och jag kan föreställa mig att det var minst biljoner av änglar. So billions of intelligent sinless beings were taken away not because they were not believers in God. Så biljoner av syndfria väsner blev ledet vill, inte för att de inte trodde på Gud. Not because they were too weak. Inte för att de var för svaga. But because they did not love the truth. Men fordi de ikke hadde kjærlighet til sannheten. Why? Hvorfor? Imagine I'm Lucifer. Kan du forestille deg hvis jeg var Lucifer? So I would be much more beautiful than I am now. Da ville jeg være mye vakrere enn det jeg nå. And bigger. Og mye høyere. And had much more jewelry. Og mye mer smykker. And I would present to you a sermon on the law of God. Og prøv å forestille deg at Lucifer ville ha en tale om Guds lov. And imagine you all are angels. Og hvis dere da alle var engler, unfallen angels, ufallne engler, why would some of you in that picture believe me? Hvorfor ville noen av dere da tro på meg? On what basis would angels believe Lucifer? På hvilket grunnlag ville en engel tro på Lucifer? Why would they trust him? Hvorfor ville de stole på ham? What made them trust him? Hva fikk dem til å stole på ham? Arguments. Argumenter. He was the expert on the law of God, right? Han var expert när det gällde Guds lov, ikke sant? Does the Bible call him the covering cherub? Do you know that? Kallar inte Bibeln han den skärmade cherub? Where was the position of the covering cherub? Var var den skärmade cherub? Var var det han var? Where was the covering cherub positioned? Var var den cheruben placerad? At the ark of the covenant. Ved paktens ark. What is inside the ark of the covenant? Och vad är det som är inne i paktens ark? The law of God. Det är Guds lov. Where did he look? Var såg han ned? Up or down? Upp eller ned? He was an expert on the law of God. Han var en expert i Guds lov. He knew more about the law of God. Han visste mer om Guds lov. He was a bachelor and master and doctor, habil, I don't know what I want degrees, on the law of God. Hvis man skulle si det sånn, så hadde han både en bachelor og mastergrad og en doktorgrad i Guds lov. He knew more about the law of God than the angels. Han visste mer om Guds lov enn englene. And one third. Og en tredjedel. Thought this is enough to build my trust upon. Tänkte att det är nog att bygga tilliten min och tron min på. Two thirds. Två tredjedelar. Said, let's find out the truth. Sa, la oss finna ut av vad som är sannheten. The question of love or truth is old as sin. Spörsmålet om kärlek till sannheten är så gammalt som synden själv. And it goes through the entire Bible. Let's go to Galatians. Chapter 1. Och vi kan se det genom hela Bibeln. Låt oss gå till Galaterna kapitel 1. Yesterday night we spoke about Paul and his conversion. Igår kväll så snackade vi om Paulus omvändelseserfaring. And Galatians 1, he basically gives the foundations on which he stood prior to his experience with Jesus. Och i Galaterna 1 så är det att han ger oss grundlaget för vad han stod för för han mötte Jesus. Galatians chapter 1. Galaterna 1. The Bible reads in verse
Wait, in verse 14. Der leser vi vers 14. And I advanced in Judaism beyond many of my contemporaries in my own nation, being more exceedingly zealous for the what? Og I jødedommen gikk jeg langt utover det mange av de samtidig I mitt eget folk gjorde, for jeg var mye mer nidkjær for mine, hva? For the traditions. Overleveringer fra fedrene eller tradisjoner. What are traditions? Hva overleveringer fra fedrene eller tradisjoner? Human premises. Det menneskelige premisser. And on this human premise, an entire building of science was made. Och på disse menneskelige premissene så hadde man bygd en hel bygning av vitenskap. The Jewish system was very elaborate. Det jødiske systemet var veldig omfattende. Very attractive to the mind. Veldig attraktivt for sinnet. Very subtle in its logic. Veldig snedig I sin logiske sans. But it was based on human premises. Men det var basert på menneskelige premisser. The same was true with the rebellion of Satan. Och det samma var sant när det gällde Satans upprör. The same was true with scholasticism in the time of Martin Luther. Det samma var sant när det gällde skolastiken på Martin Luthers tid. Now let's read Jeremiah. Så låt oss läsa från Jeremia. The Bible has something very clear cut to say about that. Jeremiah. Där säger Bibeln något väldigt klart om nettop detta. Jeremiah 17. Jeremia 17. Jeremiah 17, reading verse 5. Jeremia 17, vers 5. Thus says the Lord. Så sier Herren. Cursed is the man who trusts in man. Forbannet en mann som stoler på mennesker og holder kjød for sin arm. And makes flesh his strength. Yeah, sorry, I read that. Okay. So the Bible is very clear, the one who trusts in human opinion is cursed. Så Bibelen veldig klar, den som stoler på menneskelig autoritet forbannet. In fact, faktisk, the Bible tells us, så forteller Bibelen oss, that the reason why people will be lost, at grunnen til at folk vil gå fortapt, is very simple, veldig enkel. They did not desire truth. De ønsket ikke sannheten. That is clearly spelled out in 2 Thessalonians 2. Vi ser det tydelig I 2 Thessaloniker kapittel 2. 2 Thessalonians chapter 2 verse 10. 2 Thessaloniker 2:10. 2 Thessalonians 2 verse 10. 2 Thessaloniker 2:10. The Bible reads. Där läser vi från Bibeln. And with all unrighteous deception among those who perish because they did not receive the love of the truth that they might be saved. Och med all orättfärdighetens förföljelse bland dem som går förtappt för de inte tog emot kärleken till sanningen så de kan bli frälst. My friends, why could God save Nebuchadnezzar although he didn't know anything from the Bible? Hvordan kunne Gud frelse Nebukadnesar selv om han ikke kjente noe fra Bibelen? Why could he not save the Pharisees although they knew the Bible by heart? Og hvordan kunne han ikke frelse fariseerne selv om de kjente Bibelen nesten utenat? Nebuchadnezzar had a love for truth. Nebukadnesar hadde en kjærlighet til sannheten. And the Pharisees were satisfied with human conjecture and human premises. Mens fariseerne var fornøyd med menneskelig tankegang og menneskelige premisser. Now there's another verse I want to show you. Det annet vers som jeg ønsker å vise dere. Romans 1 verse 18. Romerne 1, 18. It even gets a little bit deeper here. Romans 1, 18. Her skal vi gå litt dypere. Romans 1, 18. Romerne 1, 18. The Bible says, for the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. For Guds vrede blir åpenbart fra himmelen over all ugudlighet og all urettferdighet hos menneskene, de som holder sannheten nede I urettferdighet. Now, how do you suppress truth by unrighteousness? Hvordan holder du sannheten nede I urettferdighet? Let me explain this to you. La meg forklare det her for dere. Back to Greek philosophy. La oss gå tilbake til gresk filosofi. The Greek philosopher that stood out to the time of Martin Luther. Den greske filosof som var den prominente på Martin Luthers tid. Was Aristotle. Var Aristotel. But Aristotle had a teacher. Men Aristotel hadde en lærer.
Who was the teacher of Aristotle? Og hvem var Aristoteles lærer? Plato. Platon. But Plato had a teacher. Men Platon hadde en lærer. Who was the teacher of Plato? Hvem var Platons lærer? Socrates. Sokrates. He is basically the beginning of a system of education. Sokrates kan regnes som den som begynte et utdannelsessystem. That has been running through centuries and is to this day the foundation on almost every university. Som har gått og holdt seg gjennom tidsaldrene og faktisk fundamentet i nesten hvert eneste universitet selv I dag. What was the basic idea of Socrates? Hva var Sokrates grunnleggende idé? His basic idea was doubt. Hans grunnleggende idé var tvil. Doubt. Tvil. And so result was that he could say, I know that I know nothing. Og resultatet var at han sa, jeg vet at jeg ikke vet noen ting. The result of Greek philosophy, who was the most famous student of Aristotle? Hvem var Aristoteles mest fremtredende student? Who was the most famous student of Aristotle? Hvem var Aristoteles mest fremtredende student? It was Alexander the Great. Det var Alexander den Store. That shows that the system of Greek philosophy brings total self-exaltation. Og det viser at prinsippene I den greske filosofi leder til total selvopphøyelse. Now the Bible has several things to say. Time-wise, we couldn't go to all the verses, but several things to say about Greek philosophy. Bibelen har mye å si om gresk filosofi, og for tidens skyld så kan vi ikke gå gjennom alt. Remember when Paul was preaching in Athens? Men husk når Paulus prekte I Aten. And before his sermon, he took a walk. Og før hans tale så gikk han på en liten tur. Went to the Areopag, did some sightseeing. Og så gikk han på sightseeing. And he saw all these different altars. Og så så han alle disse forskjellige altrene. And then he saw the one altar that he thought like that could be the altar of God. Og så så han et alter, og så tenkte han, det kan være Guds alter. What did these students of Greek philosophy know about the true God? Hva visste disse filosofistudentene om Gud? Nothing. Ingenting. They called him the unknown God. Og derfor så kalte de han den ukjente Gud. Paul says in another instance, he says, by wisdom they did not attend to the knowledge of God. Et annet sted så det at Paulus sier at ved visdom, på grunn av visdom, så kom de ikke fram til Guds kunnskap. In Colossians he warns against philosophy. I Kolossenserne så advarer han oss mot filosofi. Because all that is human reasoning based on human premises. For det alt sammen menneskelig tankegang basert på menneskelige premisser. Now, something else. Noe annet. Greek philosophy. Gresk filosofi. And maybe you are wondering why is he so much on Greek philosophy? Og kanskje tenker du hvorfor han så imot den greske filosofien? Because it has shaped our way of thinking more than you would ever dare to think. Det fordi den har formet vår tankegang mer enn det du vil våge å tro. And because it was the real issue in the Reformation as I've proven to you from history. Og for det var den virkelige stridspunkt I reformasjonen som jeg allerede har vist dere fra historien. One of the greatest problems of Greek philosophy. Et av de største problemene I gresk filosofi. Is that it is based on the idea of Greek sport. At det basert på ideen I den greske sporten. Because before the Greeks became philosophers. For før grekerne ble filosofer, they were already Olympics. Så var de allerede inne I de olympiske leker. They loved their competitive sports. De elsket sine konkurransesport. And this mindset translated into their educational system. Og denne tankegangen kom inn I deres utdannelsessystem. Therefore you had disputations fighting against each other. Derfor hadde du alle disse diskusjonene hvor de kjempet yes. mot hverandre. And therefore you got crowns and degrees if you accomplish something like a prize. Og derfor fikk du alle disse kronene og alle disse gradene hvis du klarte å komme fram til et resultat. Now here's a problem. Her problemet. If we both discuss in a disputation. Hvis vi to diskuterer noe. With an audience. Med en tilhørerskare. And she makes a statement. Og hun kommer med en uttalelse. And I make a statement. Og jeg kom med en uttalelse. And now you need to decide who is right. Og så det da at dere trenger å finne ut av hvem som har rett. What is now my primary aim?
Vad vill då bli mitt huvudmål? To find truth or to prove my position right. Att finna sanningen eller att klara och bevisa mitt argument. And that is the very birth mistake of Greek philosophy. Och det är misstaget helt vid bunden av den grekiska filosofi. There is no love for truth, but a love for their own opinion. Det är ingen kärlek till sanningen, det är en kärlek till din egen mening. And all intellectual powers are bent not to find truth, but to defend my position. Och alla intellektuella krafter är satt i sving, inte för att finna sanningen, men för att bevisa min position. Now, if you would think in your mind, hvis dere riktig tenker etter nå, this really through, hvis dere virkelig tenker, you would already be on your legs like wow. Så skulle dere allerede være på føttene og si wow. Because if you think this through, for hvis dere virkelig tenker det her igjennom, that the entire system, even in our schools where we send our children to, så betyr det at hele systemet, selv i skolene som vi sender våre barn til, is actually hindering them to find truth. Det hindrer dem i å finne sannheten. And so this is why this topic is super relevant. Og det er derfor at dette temaet er super relevant. Something else. Noe annet. I need to wrap up, but jeg må prøve å avslutte her. You know what is unfortunate about the Reformation? Vet du hva som er så bra med reformasjonen? Luther and Calvin and Zwingli, they kicked out Aristotle out of theology. Luther, Calvin och Zwingli, de sparket Aristotel ut av teologin. But they saved him a place still at university. Men så lot de han fremdeles ha ett säte i universiteten. And so the reformers, when they started the educational system, they did not get rid of Greek philosophy. Så i det reformatorerna startade sitt utdannelsesystem, så blev de inte fri från grekisk filosofi. They had saved the doctrine of justification from it. But still, people were reading all these heathen classics. De hadde på en måte frid rettferdighelse ved tro ut av dette systemet, men stadig vekk så leste de filosofiske klassikerne. And watch a few centuries later. Og bare noen få århundre senere. How Protestant theologians started to destroy all Protestantism. Så begynte protestantiske teologer å ødelegge hele protestantismen. I don't have the time to develop this. Jeg har ikke tid til å utvikle dette argumentet. But it was a Protestant who said maybe Moses was not written by Moses. Men det var en protestant som sa kanskje ble ikke Mosebøkene skrevet av Moses. Maybe there was a guy called Jahvist and another guy called Elohist. Så var det to andre menn, Jahvist og Elohist, eller noe sånt. And so they split the book of Moses in different sources. Og så var det at de på en måte splittet opp Mosebøkene og sa at det var forskjellige forfattere. And on this premise, generations of scholars have built upon. Og på dette premisset så har mange teologer i løpet av århundrene bygget et høyere slott. To make a theory that is so complex that almost nobody understands it. Og de har laget en teori som er så vanskelig at nesten ingen forstår den. But all rests on just a human assumption. Men alt bunner og grunner seg på tilliten til menneskelig tankegang. What I like, there's something funny in the Gospels they say. Det er noe som er litt morsomt her, litt rart, som de sier i evangeliene. They came up with this idea there were two sources for the Gospels. Så de kommer opp med den her ideen at det er to kilder for evangeliene. The Gospel of Mark. Markus. And the lost source. Og den tapte kilde. They called it Ku. De kaller den ku. The lost source. Den tapte kilde. To this day never has seen the source. Nobody has seen the source. Og inntil i dag så har ingen sett denne kilden. But they still have they even have a commentary on that source. Men de har allerede skrevet en kommentar til den kilden som ikke finnes. You can buy a theological commentary on a book that never was written. Du kan kjøpe en teologisk kommentar på en bok som aldri var skrevet. My friends. Venner. That is scholasticism. Det er skolastisisme. That is building a elaborate theory on human conjecture. Det er å bygge en fantastisk teori som er bare basert på menneskelig tankegang. The Protestant world in its academic realm has gone full way back to the time of the scholasticism.
Och den protestantiska kyrkan I sitt akademiska nivå har gått helt tillbaka till skolasticismen. You know that it is true that most reformers came from universities. Det är sant att de flesta reformatorerna kom från universiteten. Zwingli? Luther? Calvin? Karlstadt? Bogenhagen? Justus Jonas? All the other ones. Alla de andra. Wycliffe and Huss and Jerome. Wycliffe, Huss, Hieronymus. There are only two reform movements in church history that were not based on universities. Det är bara två reformerade bevegelser I historien som inte kom från universitetsmiljöer. The early church. Den tidiga menighet. The disciples. Disciplerna. And the Seventh-day Adventist, the Advent movement of Miller and the Seventh-day Adventists. Og syvendagsbevegelsen med Miller og hans forbundsfeller. Both of which are the most doctrinal sound reform movements. Og det de to mest riktige doktrinelle reformbevegelser. When God searched for a final reformer, he found a farmer and not a theologian. Når Gud søkte etter sin siste reformator, så fant han en bonde og ikke en fra universitetet. Someone that would not defend his own opinion, but someone that would simply search for truth. En som ikke ville være der for å bevise sin egen teori, men som bare var der for å søke etter sannheten. You know what I like about William Miller? Vet du hva jeg liker med William Miller? He knew that he had errors. Han visste at han hadde noen skjulte feil. He spent 13 years. Og så brukte han 13 år. Asking questions. 13 år til å stille spørsmål. What would my enemies say against my doctrine? Hva kunne fienden mine komme til og komme med av motargumenter mot min doktrine? Have you done something like this? Har du noen gang gjort det selv? Have you taken the time to think, could I be wrong? Har du tatt tid til å tenke, kunne jeg ha tatt feil? Nowadays many Adventists are running with new light. I dag det så mange adventister som løper rundt med nytt lys. New doctrines. Nye doktriner. Oh, if everyone would take 13 years to prove his points. Men hvis alle ville bruke 13 år før de begynte å løpe med teorien. To investigate whether they're right. For å undersøke og se om de har rett eller ikke. Let's look to Acts 17. Så vil vi ha en annen situasjon. La oss gå til Apostlenes gjerninger 13. Acts 17. 17, sorry. Apostlenes gjerninger 17. Verse 10 and 11. 17, 10 og 11. Then the brethren immediately sent Paul and Silas away by night to Berea. When they arrived, they went to the synagogue of the Jews. Brødrene sendte da straks samme natt Paulus og Silas til Berea. Da de kom dit, gikk de inn I jødens synagoge. These were more fair-minded than those in Thessalonica, that they received the word with all readiness and searched the scriptures daily to find out whether these things were so. Folket der var mer vennligstillet enn de I Thessalonica. De tok imot ordet med all godvilje, og de gransket de skriftene hver dag for å finne ut om det var slik. My friends, venner, you've heard this verse many times. Dette verset har dere hørt mange ganger. Let me ask you very earnestly. La meg spørre dere when was the last time? Veldig ærlig, når var siste gang? That you heard a sermon. At du hørte en tale. And you went home. Og du gikk hjem. To find the truth for yourself. For å finne sannheten for deg selv. Not for fault finding. Ikke for å lete etter feil. The Bereans did not believe in doubt. Berøerne trodde ikke på tvil. They were not going home and say, "Oh, let's see whether he made a mistake." De gikk ikke hjem for å si, "La oss se om han gjorde en feil." They had a love for truth. De hadde en kjærlighet til sannheten. They were not satisfied just with a person preaching. De var ikke fornøyd bare med å høre en person tale. Imagine Paul would be here today. Forestill dere at Paulus var her I dag. Be happy that he's not. Og dere kan være glad at han ikke det. Because he would preach until midnight. For han ville tale helt til midnatt. And I will be done before that. Og jeg skal slutte før det. But imagine he would be here and you know it's Paul. Would you go afterwards and say, "Oh, let's see whether he preached the truth. I want to find it myself." Hvis Paulus var her I kveld, ville dere ha gått I Bibelen deres og sagt, "Jeg må finne ut for meg selv om det han sa var sant." Do you have a sincere love for truth, or are you satisfied with human wisdom? Har du en ekte kjærlighet til sannheten, eller du fornøyd med menneskelig visdom? Our last story is in John 18.
Siste historie Johannes 18. It's a very famous story. Og det en veldig kjent historie. You've all heard that story. Dere har alle hørt denne historien. We started this evening with a ruler. Vi begynte denne kvelden med en ruler, like someone who rules. Med en hersker. And we end with the ruler. Og vi skal også avslutte med He was not a king, he was just a governor. He was not a king, he was just a governor. En guvernør. Han var ikke en konge, men han var en guvernør. His name was Pilate. Og hans navn var Pilatus. And he was confronted with this case of Jesus Christ. Og han ble konfrontert med Jesu Kristi sak. Now listen to verse 37. La oss lese vers 37. Pilate therefore said to him, Pilatus sa til ham, Are you a king then? Er du da ikke konge? Jesus answered. Jesus svarte, You say rightly that I am a king, for this cause I was born, and for this cause I've come into the world, and for this, that I should be a witness to the truth. Du sier med rette at jeg konge, til det jeg født, og til det jeg kommet inn I verden, at jeg skal vitne for sannheten. Everyone who is of the truth hears my voice. Vær den som av sannheten hører min røst. And then Pilate asks this question famously. Og så det at Pilatus stiller spørsmålet. What is truth? Hva sannheten? Now let's read this verse microscopically. La oss lese det her verset med et mikroskop. He stands before Jesus. Han står her foran Jesus. Jesus had said before. Jesus hadde allerede sagt. In John 14 verse 6. I Johannes 14, 6. I am the. Jeg The way and the life and the. Veien. Sannheten og livet. So here's Pilate and he asks the question, what is truth? Og her Pilatus og han stiller spørsmålet til Jesus, hva sannheten? Is he interested in the truth? Yes or no? Han interessert I sannheten? Ja eller nei? Yes or no? Yes, yes, he asks the question, what is truth? Ja, det han, for han stiller spørsmålet, hva sannhet? He has an interest in truth. Han har en interesse I sannheten. But he has not love for truth. Men han har ikke en kjærlighet til sannheten. Because what you love, there you linger. For hvis det noe du elsker, så dveler du der. I love my wife. Jeg elsker min kone. And therefore I like to be around her. Og derfor liker jeg å være sammen med henne. He had some interest in truth. Han hadde en interesse I sannheten. But his love for truth was not so intense that he would spend 5 or 10 minutes of his busy life talking to Jesus. Men kjærligheten til sannheten var ikke engang så stor at han kunne bruke 5-10 minutter av sin travle hverdag til å bruke tid med Jesus. He agreed that it's an interesting question. Han var enig I at det var et interessant spørsmål. But he did not see the necessity to ask Jesus himself more about the truth. Men han så ikke nødvendigheten av å spørre Jesus selv mer om sannheten. And so he turns around. Og så at han snur seg rundt. And then he goes to the Pharisees. Og går til fariseerne. And now listen to his words. He says, I have found nothing wrong with this man. Og så hør på ordene hans han sier, jeg kan ikke finne noe galt ved denne mannen. Is his statement true, yes or no? Det sant eller galt hva han sier? His opinion is right. Hans mening riktig. He says something true. Han sier noe som sant. But he has put his back to the truth. Men han har vendt ryggen til sannheten. He says something right, but this is only based on human opinion. Han sier noe som riktig, men det bare basert på menneskelige meninger. And Pilate truly believed that his human assessment will be enough in this case. Og så var det Pilatus trodde at hans menneskelige bedømmelse ville bli tatt for god fisk I denne saken. He thought himself smart enough that his human assessment will be right because it was rightly thought about. Han trodde at fordi han var så smart, han var den han var, så ville hans vurdering telle. But little did you know. Men lite visste han. That he was in the very middle of the war of the ages. At han var midt I striden, denne tidsalderes strid. That the God of heaven and the deceiver of the universe were just
at hats together and he was in the middle. Han forsto ikke at himmelens gud og erkeforføreren var I krig og at han var midt I denne krigen. And although his statement was true because it was based on his human opinion, it was not enough. Og selv om det han sa var sant, så var det bare basert på hans menneskelige resonnement og det var ikke nok. My friends. Venner. Could this be our situation? Kunne det være vår situasjon? Could it be that we are interested in truth? Kunne det være at vi interessert I sannheten? But we are not taking the time to investigate truth for ourselves from Jesus. Men vi ikke interessert nok til å undersøke sannheten selv rett fra Jesus. Thinking that the right statements we know. Vi tenker kanskje at de riktige uttalelsene som vi allerede kjenner til about the Sabbath and the second coming and 1844 based on what others have taught us. Det om sabbaten 1844 og alle de tingene som andre har fortalt oss. That this will surely be sufficient. Det vil helt sikkert være nok. It won't. Det vil det ikke være. My friends, we are nearing a time. Venner, vi nær en tid. Where every one of us will answer for his faith. Hvor hver eneste en av oss vil stå til rette for vår tro. And God will not put a task on you that is intellectually too difficult. Og Gud vil ikke gi deg en oppgave som intellektuelt for vanskelig. But it might be that right now we waste our time with foolishness because we don't have a true love for truth. Men det kan være at akkurat nå så spiller vi tiden vår på dumheter fordi vi ikke har en kjærlighet til sannheten. The question is not do you know truth? Spørsmålet ikke, kjenner du sannheten? The question is, do you love truth? Spørsmålet elsker du sannheten? And yes, when the truth is Jesus died on the cross, we might like it. Og når sannheten Jesus som døde på korset, så kan det hende vi liker det. But when the truth is Jesus never changes, we like it. Og når sannheten at Jesus aldri forandrer seg, så liker But vi det. But the Bible does not speak about the truth for love for pleasant truth. Men Bibelen taler ikke om kjærlighet til sannhet som klør I ørene. It speaks about the love for truth. Men den taler om kjærlighet til sannheten. And maybe if I would have asked the question, do you love truth? You all raised your hands. Og kanskje hvis jeg stilte dere spørsmålet, elsker dere sannheten, så ville dere alle ha reist opp hånden. But you know there is a truth on dance music. Men vet dere hva? Det en sannhet om dansemusikk. And there's a truth on jewelry. Og det en sannhet om smykker. And there's a truth on many other issues in our life. Og det en sannhet om mange andre temaer I våre liv. Do we love the truth? Elsker vi sannheten? Or do we base our belief on what a pastor, church elder, family member has taught us? Eller baserer vi sannheten på det som en pastor eller en familiemedlem eller noen andre har fortalt oss? That's not important for salvation. Åh, det betyr ikke noe for frelsen. Don't bother about this. Ikke tenk på det der. Do you have a love for truth? Har du en kjærlighet til sannheten? Because the truth will set you free. For sannheten skal sette dere fri. God has not asked you to put everything into practice at once. Gud ikke sagt at du skal begynne med alt på en gang. God knows that we may fall and we make mistakes and we come short. Yes, yes, yes. Gud vet at vi faller og gjør misstag. But do you have a craving desire for more truth. Men har du en brennende ønske om mer sannhet? Because we can cry out sola scriptura, sola scriptura all day. For vi kan rope sola scriptura hele dagen. If we don't have a love for truth. Men hvis vi ikke har en kjærlighet til sannheten. It's all scholasticism. Så det bare skolastistikk. Maybe a little bit more biblical than the scholasticism of Aristotle. Kanskje litt mer bibelsk enn det Aristotel holdt på med? Maybe it's like Pilate's right thinking, which still was not enough. Kanskje som Pilatus riktige tankegang, men det virkelig ikke ennå nok. My friends. Venner. You know, sometimes I preach. Noen ganger så taler jeg. And people say, oh, thank you for the sermon. Og så sier folk, tusen takk for talen. That was so wonderful. Det var helt fantastisk. You know, what I would like to see. Vet dere hva jeg gjerne ville sett? If people would go back, study the Bible. Hvis folk vil gå til rommet sitt og studere Bibelen. You know, when I was at I'm finished. When I was at mission school. Når jeg var på misjonsskole. We had a teacher, his name was Stephen Bohr. Så hadde vi en lærer som het Stephen Bohr. My wife and I were sitting together in class. Konen min og jeg vi satt sammen I klasserommet. And I tell you the truth, I do not lie. Og jeg skal fortelle dere sannheten når jeg lyver ikke. After one class.
Efter en klassetime. We were so excited. Så var vi så ivrige. We wished the class would be over. We wished the class to be over. Vi ønsket at skoletimen skulle slutte. We did not want to listen more to Stephen Bohr. Han ønsket ikke å høre mer på Stephen Bohr. Because we were so excited, we just wanted to go home and study our Bible for ourselves. For vi var så inspirert til å gå hjem og studere Bibelen selv. Yeah, hallelujah. My friends. Venner. Do you have that love for truth? Har dere denne kjærligheten til sannheten? However truth may sound and be formulated, do you like the truth? Samme hvordan sannheten formulert eller sagt, elsker dere Because sannheten? When we pray for the Holy Spirit. For når vi ber om den hellige ånd. He will bring all truth. Så vil han lede oss inn I hele sannheten. He is called the Spirit of truth. Han kalt sannhetens ånd. Not the Spirit of pleasant truth. Ikke ånden av sannhet som klør I ørene. He is the Spirit of truth. Han sannhetens ånd. When Luther followed the Spirit of truth. Og når Luther fulgte sannhetens ånd. He found things that were uncomfortable. Så fant han ting som var veldig ubehagelige. He didn't like to stand before the entire world. Han likte ikke å stå foran hele verden. But the truth had led him there. Men sannheten hadde ledet han dit. And his love for truth was so strong. Og kjærligheten hans til sannheten var så sterk. And on that basis. Og på det grunnlag. His study of the Bible was fruitful. Så ble hans bibelstudie fruktbart. Sola scriptura. Sola scriptura. Rests on sola veritas. Bygger på sola veritas. Only and alone by truth. Bare ved kjærlighet til sannheten. My friends. Venner. I want to make a very simple appeal. Nothing special. Jeg har lyst til å komme en veldig enkel appell. Det ikke noe sånn helt spesielt. Are you willing? Du villig? To re-examine your position. Til å tenke gjennom igjen din posisjon. Whether your belief right now rests on the opinion of others, maybe that are smarter than you. For å finne ut om dine meninger basert på andre mennesker som kanskje smartere enn deg. Or whether your belief rests on what you have found yourself. Eller om dine meninger basert på det du har funnet selv. If it's your desire to make that decision to love the truth no matter the cost. Hvis det din beslutning å elske sannheten samme hva det koster deg. And to look for truth for yourself. Og oppsøke sannheten selv. Search for it. Søk etter den. Diligently search for it. Nøye søk etter den. If that's your desire. Hvis det ditt ønske. I would like you to stand up with me and pray. Så har jeg lyst til at dere skal stå opp med meg I kveld. Dear Father in heaven. Kjære far I himmelen. We want to thank you. Vi ønsker å takke deg. That you are truth. For det du sannhet. And we want to thank you. Og vi ønsker å takke deg. That the truth is simple and can be understood by everyone. At sannheten enkel og kan forstås av alle. And forgive us. Og tilgi oss. That too often. At alt for ofte. We have based even our right beliefs on simply human wisdom and conjecture. Så har vi basert selv våre riktige trospunkter på menneskelig resonemang. And we have not gone to the source of truth ourselves. Og vi har ikke gått til sannhetens kilde selv. Lord, we pray that you will give us Herre, vi ber om at du må gi oss a heavenly, sacred love for truth. Den himmelske, hellige kjærlighet til sannheten. This cannot be produced from outside. Dette ikke noe som kan produseres fra utsiden. We need the spirit of truth wrestling with our hearts. Vi trenger sannheten sånn til å kjempe med våre hjerter. Giving us that desire to find out what is true for ourselves. Og gi oss denne lyst til å finne ut hva som sannhet for oss selv. Let us not be content with the opinion of anyone except for what we know from you. La oss ikke være fornøyd med noens meninger utenom det vi kjenner fra deg. Let us be true ears of the Reformation. La oss være sanne etterfølgere av reformasjonen. People that love the truth and therefore follow the truth wherever it leads. Mennesker som elsker sannheten og derfor følger den samme hvor den leder hen.
So that we truly can say that we live by sola scriptura. Slik at vi virkelig kan si at vi lever av sola scriptura. In Jesus' name, who has said that he is the truth. I Jesu navn som har sagt at han sannheten. We pray this. Ber vi dette. Amen. Amen.